Hei, velkommen til myownstylist.blog.no. Her snakker jeg om ting jeg har bestilt på nettet. For det meste er det sminketing. Dette er en av de tingene jeg interesserer meg mest for. Men ellers så er det, ja, fast, sånn 60% av tingene jeg snakker om her er relatert til sminke og den slags. Men jeg har også andre ting jeg snakker om. For eksempel, jeg snakker om ting som har skjedd i livet mitt. Som for eksempel, når jeg var i Malta, så snakker jeg om det. Jeg dedikerer innlegg og en eller to videoer til det. Så da har du litt å si det. Og noen ganger så tar jeg sånne videoer der jeg bare sånn, på en måte dokumenterer mine ting. Det er ikke sånn seriøse videoer, men det er bare sånn, ja, det er i min egen interesse. Og jeg liker å teste sånne nye matting som jeg aldri har smakt før. Det er noe som var greit, men det er veldig sjeldent jeg gjør det. Og hvis du likte de her tingene jeg liker å snakke om, så er det bare til å følge med videre. Og da snakkes vi snart. Og hvis du er her fremdeles, så har jeg noen, da skal jeg prøve å få linket noen videoer som jeg har laget, de siste jeg har laget. De linker jeg her.